Yes, folkens, da har jeg vært på Huddarsjøen sammen med Olav. Jeg har faktisk ikke fått åbord på Huddarsjøen i år. Så jeg dro ut i spenning sammen med Olav. Så skjedde dette her nydelig! Der. Der har Ola en til. Ola har et fisk. Første kastet. Herlig. Hoven. Å, den er fin. Å, se, den er stor. Å, den er svær, den. Ja da. Fy flate, så nydelig. Har du sett for en fisk? Ja da! Der. Åh, den var finere! Oi! Den er nice! Slura går til og med! Ja da! Der, Ola, tok du den akkurat da jeg mistet den! Ja da! Denne er moliger! Se på den! Den får leve! Yeah. Kanskje ikke. Åh, den er sånn mellomstor. Den er fin! Nei, jeg vet ikke, Ola. Du må være sterk om dagen, da, så... Ja, det er sånn nice fish! Ja, da! Takk. Der. Ikke den største, men fisk. Nei, vi tror ikke vi behøver håv, men... Neida, liten en. Men... Huddarsjø og bor! Ja. Nydelig! Ja, 40 nydelige centimeter.